Okej, så hallå! Hej hej! Och välkommen till denna vloggen. Detta är Bromin Kasper. Nu är vi i Sydafrika. I Gok, också kallt Kruger National Park. Vi är på safari. Här ska vi vara några dagar och så ska vi vidare till Cape Town. Och jag tänkte vlogga det, så jag hoppas att du kommer att synes det är gøy och har lust att följa med på det. Inte glöm att ge denna videon en like, kommentera och abonnera på YouTube-kanalen min. Och så säger jag egentligen bara kör. Kör då, 2018. Ja. Filmer så lite spännande. Wow. Följ Landis på Instagram. Oh my god. Så du måste visa utsikten. Så vi har på sån safari sted och detta här är på en sån dry river, eller det kallte det. Jo, det pleier å være vann her av og til, eller det pleier ikke, det er vann her av og til. Og så se på alle de fuglene. Klarer du å se dem? Ja, så i dag så har vi sett, fordi at vi har fått en safari, og det som er veldig kult med dette stedet her er at det er ingen gjærer. Så om nettene, hvis vi skal liksom, fordi Kasper bor i et annet rom, eller et annet telt enn meg og mamma, så hvis vi skal liksom til Kasper så må vi ha en vakt til å følge oss, fordi det er ingen gjærer. Og det kan komme løver og sånn. Ja, så i dag har vi sett løve. Now, we are going to the bassin. Ja! Og her skal vi bade. Jeg føler meg som en katt. I komme til Cape Town, og dette her er rommet. Hello! Så ja, by the way, this is my outfit of the day. Men ja, dette her er rommet som mamma skal ha, fordi at Kasper vil ha sitt eget rom. Så det ser da sånn ut. Veldig fint. Der er inngangen. Men ja, dette er liksom utsikten. Veldig fin. Obviously seng, stort speil, enda et speil, og så her inne er det sånn walk-in closet, I guess, og plastikkofferten. Og her er det sånn sminkebord, og så her kommer det sykt innspobadet, som bare er sånn marble, veldig hvitt og fint, og så er det et badekar, en dusj, en do, og så meg, som er veldig, veldig solbrent. Litt krise. Men ja, dette er da rommet. Jeg er sykt fornøyd, liksom. Oh my god, you guys. Og så her
av liksom resten av leiligheten eller hotellrommet, og så har Kasper sitt rom inn der. Dette her er terrassen vår, der er Kasper sitt rom. Men jo, så dette her er da Cape Town. Det er så sykt fint her, og så der er, jeg tror det kalles Table Mountain, eller jeg vet at det kalles Table Mountain. Bare raskt komme, jeg føler ikke jeg snakket så mye i denne vloggen, eller egentlig nesten ingenting, så langt i hvert fall, men jeg vil egentlig bare liksom check in. I dag har jeg vært på vinsmaking, eller mamma og Kasper har smakt på vin, jeg har bare chillet med litt, og nå skal vi på litt shopping. Det er så fint her i Cape Town, liksom oh my god. Jeg tror det blir en bra kveld. Det er bare sånn veldig, veldig vild rutet kjørt. Hvit t-skjorte, jewelry, Vans. Ja. Hope you like it. Jeg bare står her i dette fine lille hjørnet og filmer. Jeg vet at det ser veldig trøtt ut, bare blås i det. Men i dag skal jeg feire mamma sin bursdag, siden denne turen her er liksom mamma sin bursdaggave. Og i kveld er siste kvelden, så vi skal feire henne i dag med masse spennende, så du burde fortsette å følge med på denne videoen, fordi at vi skal gjøre noe helt sykt. Jeg vet egentlig ikke helt om jeg tør, men kjør. Og så nå skal jeg tilbake til det shoppingsenteret jeg var på i går. Jeg tror ikke jeg fikk blogga her egentlig. Jeg skal bytte et par Vans til et par andre. Og så kanskje gjøre en siste innspurt med litt shopping. Ja. Jeg skal være litt flinkere til å vlogge i dag, så. Peace out! Vent litt! Jeg vet ikke om jeg har romnøkken! Gikk du? Dette kjørtet er så kort at jeg bare føler at jeg viser stumpen hele tiden. Åh, jeg begynner å bli tatt i nesa. Make a whistle like a missile. It's true, they know you're the one. You're like 25, know me. Say you got something